Det er vanskelig å skulle velge ett av Gunvor Hofmos dikt. Dette er et forfatterskap som har stått meg veldig nært. Men jeg har valgt et dikt som heter «Hvem sier vi er skilt?» fra samlingen «I en våkenatt» fra 1954. Og det var den nest siste samlingen hun ga ut før hun hadde en lang pause i 16 år med sykdom og innleggelser på psykiatrisk sykehus. Dette regnes da som henne, på en måte den første delen av hennes forfatterskap. Jeg leser diktet, og så sier jeg mer om det etterpå. Hvem sier vi er skilt? Hvem sier vi er skilt? Jeg er alt som du. Er i luften mellom mørkfrosne hus. Som lys, som skumring over disse menneskeveier. Jeg er alt som du. Ligger i haver av sorg, av åpnede stjerner. Endeløst er rommet omkring meg. De våte vindene bærer våren med seg. Våren, en ødslig tone over de blågrå åser. Hvem sier vi er skilt? Ditt ansikt, min sjel, er sne sammen. Tomme gater, de høye, høye kveldenes syn sammen. Fortvilsens jubel blant disse levende. Det å lese et Gunvor Hofmo-dikt er veldig spesielt. Det er litt som å tre inn i en slags høystemthet som jeg ikke vet om jeg er berettiget til. Ikke fordi denne høystemtheten ikke er materielt eller oppfylt av sin egen erfaring. Den er mer enn oppfylt. Den snakker rett til meg, til oss leserne. Men å lese et Hofmo-dikt høyt er som å tre inn i et annet menneskes mest personlige monolog om livet sitt. Det er sånn de fleste av Gunvor Hofmos dikt virker på meg. Og nettopp det å lese dem høyt blir så sterkt, som om Hofmos egen stemme går over i min egen kropp. Det var en erfaring jeg gjorde meg også da jeg stiftet bekjentskap med forfatterskapet da jeg var i begynnelsen av 20-årene. For meg handler dette diktet om den tynne hinnen mellom levende og døde. Og om fastholdelsen av et tapt du. Diktet begynner med et spørsmål. Hvem sier vi er skilt? Og så det brå skiftet, med svaret fulgt av et utropstegn. Jeg er alt som du. Diktet inneholder hele 5 utropstegn. Det slynger utsagnene sine ut, både i vrede og inderlighet. Og jeg får en følelse av sinne. Det snakker mot noen. Mot de andre levende som står i veien for forholdet jeg har til den døde. Følelsen av å se ut gjennom den dødes øyne, slik jeg gjør ved lesningen av diktet, blir en sterk fysisk fornemmelse. Sammensmeltningen mellom den døde og levende så total. Jeg føler seg, slik jeg tolker det, fremmed overfor alle de levende på grunn av tapet av den andre. Ditt ansikt, min sjel, er sne sammen. Tomme gater. De høye, høye kveldenes syn sammen. Fortvilelsens jubel blant disse levende. Det er nærliggende å tenke på dette duet som Ruth Maier. Gunvor Hofmos jødiske venninne, som ble arrestert, sendt med skipet Donau den 26. november 1942, sammen med 531 andre jøder, og som ble drept i Auschwitz kort tid etter,
22 år gammel. Det er fordi vi nå vet om Ruth, har fått vite om henne i ettertidens lys. Men om vi ikke visste om Ruth, om vi ikke visste om den nærheten Gunvor Hofmo hadde til jødenes skjebne, til tilintetgjørelsen og til et menneskeliv som gikk tapt i den, vil vi da forstå diktet annerledes? Vi ville nok forstått det annerledes. Men vi ville likevel forstått sorgen, sinne og kjærligheten i det. Det at vi har fått vite om Ruth gjør også at vi mer og mer er blitt klar over de forferdelige realiteter Gunvor Hofmo skriver om. Det kjennes derfor meningsfullt å lese dette diktet her på Ruth Meyers plass.